Jeg heter Siri Hermansen. Jeg billedkunstner, har utdannelse fra Parsons School of Design i Paris, og etterpå så gikk jeg på Kunstakademiet i Paris. Og så jobbet jeg mange år som freelance-kunstner, før jeg tok doktorgrad på Kunsthøgskolen i Oslo i 2016. Jeg jobber med samfunn som har gjennomgått dype kriser, enten av økonomisk, politisk, økologisk eller kulturell art. Jeg ser på de samfunnene som usikre soner, og så er jeg spesielt opptatt av hvordan mennesket og naturen tilpasser seg disse krisene og disse store endringsprosessene. Jeg reiser som en fremmed inn i disse stedene, så jeg har blant annet vært i Chernobyl og Detroit, Israel og Palestina. Jeg har vært i Dakar, Beijing, på Svalbard. Jeg har også vært i Kiruna og Repparfjorden og jobbet med samiske spørsmål i forhold til gruvedrift og nykoloniseringen av Sápmi. Så jeg er liksom opptatt av disse store spørsmålene som ofte dreier rundt kapitalisme, nykapitalisme, den kalde krigen, andre verdenskrig, demokrati, ytringsfrihet, den type spørsmål. Akkurat nå så jobber jeg med nordområdene, for det er jo spesielt spennende. Så jeg har et samarbeid med Pikene på Broen i Kirkenes, som er en fantastisk liten, men veldig kompetent organisasjon, som arbeider med grenseproblematikk og stedsutvikling. Og da driver jeg jo nå og gjør masse research til et prosjekt som heter Freedom of the Seas, som handler om fiskeripolitikk. Så dette researchmaterialet ender opp i utstillingsform, veldig ofte i White Cube-sammenheng, noen ganger kunst i det offentlige rom. Jeg jobber veldig ofte med en slags sånn kunstdokumentarisk film som hjerte i prosjektet, og så jobber jeg med fotografier og installasjoner av ulik slag som sånn støtteelementer for disse litt større prosjektene. Så jeg bruker en rekke materialer i tillegg til mer sånn digitale medier, som film og fotografi. Det siste prosjektet jeg har vist offentlig nå, det heter I Will, og er et prosjekt som handler om demokrati, ytringsfrihet, og som tar utgangspunkt i 20 setninger om hvordan man kan overleve under et diktatur. Jeg har lagd 20 offentlige flagg, så det er et slags manifesto, som alle begynner med I will og I will not. Og disse setningene de er appropriert fra en historiker som heter Timothy Schneider. Jeg er opptatt av hvordan samtidskunsten kan være en aktør eller bidra på et eller annet vis inn i fortellingen om vår samtid. For vi billedkunstnere, vi er jo ikke knyttet til noen organisasjoner, vi jobber jo selvstendig, så vi har en annen type inngangsport til historier om steder og samfunn som er i dyp endring, vil jeg si. Fordi vi ikke har noen føringer eller bindinger. Og jeg opplever det i hvert fall sånn at når jeg kommer inn en fremmed og kvinne i disse situasjonene, så opplever jeg at vi kan snakke sammen på et annet plan enn hvis for eksempel jeg hadde vært journalist eller akademiker og forsker.